Men vi skal fortsette med dette med tro. Så dette første her, det stryker du vel. Og da skal vi gå til Hebreerbrevet. 11 og 12. Begynner vi der. Definisjon på tro, det står jo, det er jo det første verset i kapittel 11. Og det er litt forskjellig oversett i de forskjellige bibeloversettelsene, men her er det: troen er sikkerhet for det som håpes, visshet om ting en ikke ser. Troen er at det som håpes blir virkelighet, det er sikkerhet eller visshet om ting en ikke ser. Så det er en annen oversettelse. Så det, altså det som håpes, det blir virkelig. Det tror vi. For nå, hvordan kan noen håpe for det han ikke ser? Nei, det som man ser, ikke sant? Det er jo det vi ikke ser, som vi har tro for skal skje. Så, og så går vi til kapittel 2. Skal vi gå igjennom noen av disse vitnene om tro? Det vil ha så stor en sky av vitner omkring oss. Tenk det. Og jeg tenker, et vitne, hva er et vitne? Hva er det kjennetegn på et vitne? Jo, det er en som har vært til stede når situasjonen han også ble spilt, når det skjedde, og kan fortelle hva han har sett. Så disse vitnene, de har sett ting som de kan vitne om, og som livet deres vitner om. Så det skal vi se på. Men ellers er det dette her fra kapittel 12. Da vi har så stor en sky av vitner omkring oss, så la oss legge bort alt som tynger, og synden som så lett henger seg på oss, og holde ut i det løp som er lagt foran oss. For alle sammen så har vi et løp som ligger foran oss. Og synden som så lett henger seg på oss. Gjør det det? Ja, ikke det er rart. Det er lett. Men la oss legge bort det, og alt det som tynger. Og holde ut i det løp som er lagt opp for oss. Hvordan skal vi gjøre det? Jo, med blikket festet på han som er troens opphavsmann og fullender. Det er Jesus Kristus som er troens opphavsmann og fullender. Og du vet, når han snakker om seg selv i åpenbaringen, så sier han: «Jeg er alfa og omega, begynnelsen og enden. Jeg er opphavet til Guds skaperverk», sier han. Dette sier han som er opphavet til Guds skaperverk. Dette sier han som er amen, opphavet til Guds skaperverk. Det er Jesus. Og han er begynnelsen, og han er enden. Og alt er blitt til ved han. Så han, du snakker om å være sentral. Han er sentral, han. Så jeg føler at Jesus er midtpunktet i guddommen. Men han sier selv at Gud, Faderen, er større enn jeg. Det sier han selv. Faderen er større enn jeg, sier han. Så når han har gjort alt han skal gjøre, alle fiender er lagt under hans fødsel, så skal han overgi kongemakten til Faderen, til Gud, og Gud skal være alt i alle. Det er absolutt det siste. Men foreløpig er vi her. Blikket festet på ham som er troens opphavsmann og fullender, Jesus. For å få den glede han hadde i vente, tålte han korset uten å bry seg om vanæren. Du snakker om å bli vanæret. Det var det mest fornedrende måte å dø på. Der hang han naken, sunnslått, spyttet på, forkastet, forrådt var han jo også, ikke sant? Den natten han ble forrådt, da tok han et brød, da innstiftet han nattværen. Den natten han ble forrådt. Først ble forrådt, og så fornektet de. Alle forlot han, han var alene i den der enorme bønnekampen. Og så gikk han til korset. Og så var det den vanærende måten å dø på, spikret opp, splitter naken på et kors. Hang der, alle hånt, alle som gikk forbi, hånt han, spyttet på han, kom med for sånn stygge ord. Alle som gikk forbi står der. Helt uhyggelig. Og vi kan lese om han i Jesaja 53, for det gamle testamentet har en mye større, enda større forklaring og detaljer om hva Jesus gikk igjennom. Han så ikke ut som et menneske. Han var foraktet. Vi regnet han som ingenting, står det. Men han så ikke ut som et menneske, for han var så sunn, ødelagt av sykdom og av synd, at han var helt maltraktert, totalt. Og der hang han. Og så foraktet de han.
du som sier du bygger tempelet på 3 dager, frelse deg, så kan du ikke frelse deg selv. Kom nå ned av korset, vis at du er hvem du er, og så videre. Ja. Så han ble foraktet. Men etterpå så tålte han dette her korset uten å bry seg om vanæren. Og nå har han satt seg på høyre side av Guds trone. Ja, tenk på han. Altså, se på han. Tenk på han. Tenk på han som holdt ut en slik motstand fra syndere. Og hvorfor skal vi det? Jo, så ikke vi skal bli trette og motløse i våre sjele, i tankelivet vårt. Så skal vi tenke på Jesus, vi skal se på han, for ikke å miste motet, og holde ut i det løp som er lagt framfor oss. For i kampen mot synden, står det, har dere enda ikke gjort slik motstand at det gjaldt livet, eller like til blodet, som det står der en sted. Dere har ikke mistet livet enda, sånn som Jesus gjorde. Så i kampen mot synden, så er dere enda ikke gitt mistet livet. Nå vet vi det at det er mange som mister livet på grunn av martyrdom rundt i verden. Det har aldri vært så mye martyrer noen gang som det er nå. Og flere blir det nok, ja. Så, men vi skal se på disse vitnene fra kapittel 11. Så tar vi fra begynnelsen. Troen er sikkerhet for det som håpes, visshet om ting en ikke ser. På sin tro fikk mennesker i gammel tid godt vitnesbyrd. Altså dette var mennesket helt ifra skapelsen eller etter syndefallet da, som vi får kikke inn i gjennom denne her. The Hall of Faith, som han heter på engelsk, denne her. En hall av tro, altså troshelte. Men i tro forstår vi at verden er skapt ved Guds ord, og at det vi ser har sitt opphav i det usynlige. Tror vi dette her? At verden er skapt med Guds ord? Ja, selvfølgelig gjør vi det. Jeg sa vi ikke vært her. Nei. Så dette tror vi. Og at det som vi ser har sitt opphav i det vi ikke ser, det usynlige verden. Og vet du, vi er i to verdener. Vi lever i to verdener. Den fysiske verden og den åndelige verden. Og det er akkurat like virkelig, begge disse verdenene. Og noen ganger så må vi be Gud vise meg. Og det som Sue har talt om nå på søndag, det er den mørke kraften, eller fienden, som vi har kamp imot. Vi har ikke kamp imot kjøtt og blod, det er ikke menneskene, men det er den mørke, denne her ondskapens ånde her, som styrer menneskene og leder dem på feil vei. Og kan få dem til å gjøre ting som er jo helt vilt, som egentlig sikkert ikke de hadde vært litt grann mer, ja, jeg vet jo ikke. Men vi leder av luftens, av herskerne i luftens rike. Og hvem er det? Jo, det er djevelen, er det ikke det? Den gamle slangen. Så, og men skal vi se på den første av disse her trosheltene. I tro bar Abel fram på Gud et bedre offer enn Kain. Fordi han trodde, fikk han det vitnesbyrd at han var rettferdig. For Gud godkjente hans offergave, og med sin tro taler han ennå etter sin død. Og da skal vi rett og slett gå og se, hva var det han gjorde der? Abel. Kapittel 4, vers 1. Kapittel 4 i første Mosebok, selvfølgelig, ja. Så ser vi, altså de første kapitlene i den første Mosebok er utrolig interessante. De er så komprimert, at det er så mye stoff i hver eneste setning, at det bare, når man begynner å granske dette her og studere det, grunne på Guds ord, meditere på det, og ser på henvisningene som står, så er det så utrolig interessant. Du blir altså bare så betatt, skal jeg si det, når du begynner å studere ordet. For det åpner seg mer og mer. Så skal vi høre om, for dette var etter syndefallet. Adam levde sammen med sin hustru Eva. Hun ble med barn og fødte Kain. Da sa hun, jeg har fått en gutt av Herren.
Og vi hadde en lærer på bibelskolen som sa at det hun egentlig sa, nå har jeg født han som skulle komme. Allerede da trodde de at nå var forsoneren kommet. Det som Gud hadde profetert om i forbindelse med syndefallet. Han som kvinnen set skal knuse ditt hode. Og du skal hogge ham i helen. Og det var det Jesus gjorde på korset, ikke sant? Han knuser hans hode. Det troniserte han. Jeg har fått en gutt av Herren. Siden fødte hun Abel, hans bror. Abel ble sauegjeter, og Kain ble jordbruker. Da det var gått en tid, hendte det at Kain bar fram for Herren et offer av markens grøde. Abel bar også fram offer. Han ga de førstefødte sammen sauene, eller lammene, i saueflokken sin, og av fettet på dem. Herren så med velvilje på Abel og hans offergave, men Kain og hans gave enste han ikke. Da ble Kain brennende harm og stirret ned for seg. Herren sa til Kain, hvorfor er du harm, og hvorfor stirrer du ned for deg? Hvordan er det? Har du gått til sinne, kan du løfte blikket. Men har du ikke gått til sinne, ligger synden på lur ved døren. Den vil ha makt over deg, men du skal være herre over den. Og det er et ord til oss. Synden ligger på lur ved døren, og vil ha makt over det, men du skal ha makt over synden. Og det har vi fått i og med at Jesus har båret vår synd, og han har betalt for det, ikke sant? Så det er gjort opp. Han har sont den straffen som er denne synden, eller lovbrudet som det er, den fortjente. Det var døden. Jeg skal ta det mer etterpå. Siden sa Kain til sin bror Abel, kom, så går vi ut på marken. Og mens de var der ute, for Kain løs på sin bror Abel og slo ham i hjel. Da sa Herren til Kain, hvor er din bror Abel? Og han svarte, jeg vet ikke, skal jeg vokte min bror? Hva er det du har gjort, sier Herren. Det sa han til Gud, sa jo det samme til Adam. Hva er det du har gjort? Hvem har sagt deg at du er naken, sier han til Adam. Har du spist av treet? Av frukten? Ja, jeg gjorde det, og så ble jeg så skamfull, for jeg så at jeg var naken, liksom, som de prøvde å kle seg med noe sånn fikenløv og noe. Halleluja. Så det var det første brodermordet, første martyren, var dette her. Men hvorfor så Gud med velvilje på dette offeret? Jo, Abel, han må ha sett Jesu offer på korset, for alle disse her trosevner, de har sett noe. Og han må ha sett inn i fremtiden Jesu offer på korset. Og dette her med de første fødte lammene og fettet av dem, hvordan kunne han vite det? Det som Moses fikk beskjed om, ikke sant? Mange hundre år senere, et par tusen år, eller hva det var, senere. Om å ta et av de første fødte lammene, og så fett og alt dette her, påske, arrangementet, som er et forbilde på forsoningen på korset. Dette så Abel og gjorde det. Og da fløyt blod, ikke sant? Han slakta disse lammene, og da fløyt blod. Så blod må til for å, og det, altså det dekker over synd i gamle testamentet. Men nå har blodet blitt gitt en gang for alle, og det har utslettet all synd. Eneste middel i universet som kan ta vekk synd, det er Jesu blod. Og det har han gitt for oss. Halleluja. Det var Abel. Men jeg tenker på, hvorfor måtte det sones dette her? Hvorfor måtte da et synder få til? Og hva er synd? Vet du, definisjon på synd, her har vi definisjon på tro, men i definisjon på synd har vi også i Bibelen, 1. Johannes 3, 4, synd er lovbrudd. Det å bryte en lov, det er synd. Og disse første menneskene hadde fått én lov, ett lovbud. Du kan spise alt som finnes her, men bare av det treet som gir kunnskap med frukt, som gir kunnskap om godt og vondt, det skal du ikke spise og ikke røre. For hvis du gjør det, så må du dø døden. Det står i flertall på grunnteksten. For
jeg vet nå, jeg har jo ikke noe hebraisk bibel, og ikke kan jeg hebraisk, men Lutherbibelen er den som er mest nøyaktig, for han satt jo nesten som i transe og oversatte bare på noen måneder. Så han var jo leder av den hellige ånd. Så Emmanuel Minus sa det, det er den beste oversettelsen hvis du kan tysk, forstår tysk. Så der står det, du må des todes sterben, altså døden må du dø. Så det, og død i flertall, det har vi jo ikke på norsk. Men altså, det åndelig død og fysisk død. Hva er åndelig død? Jo, det er forbindelsen med Gud er brutt. Det er å være åndelig død. Og dette tok Jesus på korset, gjorde han ikke det? Ja. Han døde åndelig i det han sa, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Hvorfor har du forlatt meg? Da var han alene. Gud hadde forlatt han. Han hadde mistet forbindelsen. Og det er det vi har gjort. Alle mennesker mister forbindelsen på grunn av det ene som synder. Og så får vi det igjen ved at Jesus har gjenopprettet det og lagt en ny og levende vei inn i gjennom forhenget, inn i det aller helligste. Der vi kan gå når som helst på denne veien, innenfor Faderen. Og det tenker jeg når vi ber for våre, så sier jeg, Gud, nå kommer på denne veien innenfor deg. Og der står du, der sitter du, og der sitter Jesus ved siden. Du kan liksom prøve å se det for deg. Og der er alteret, der er blodet. Der står Jesus sitt blod. Han har satt det i himmelen. Og så kan jeg bare legge mine kjære der. Navn etter navn legger de der. Og så tar du det av de. Beskytter du de i dag, sender dine engler. Halleluja, ja, fantastisk. Så vi har når som helst på døgnet, kan vi komme inn for Faderen i kraft av Jesu blod. Og på grunn av at han har åpnet en ny, han har innviet, står det i enkelt oversettelse, innviet en ny og levende vei dit inn gjennom forhenget. Og veien er fri. Hvem som helst kan når som helst komme inn for Gud. Og det er, altså, du forestiller deg den åndelige verden. Den er virkelig. Alt dette har skjedd og er der. Og det offeret Jesus gjorde på korset, det var en gang for alle. Vet du, da Gud skapte fra begynnelsen, så brukte han 6 dager. Og så hvilte han den 7. dagen. For da var alt gjort. Reproduksjonen i hvert levende vesen var i orden. Nå skulle det gå av seg selv. Så han kunne hvile. Han var ferdig, ikke sant? Jesus brukte 3 dager på den nye skapelsen. Etter han var død, så var han 3 dager og 3 netter i jordens hjerte. Han sa jo det selv. Akkurat som Jonas var 3 dager og 3 netter i storfiskens buk, skal menneskesønnen være 3 dager, og han kalte seg selv for menneskesønnen, 3 dager og 3 netter i jordens hjerte. In the depth of the earth, står det i den engelske bibelen. I dypet av jorden. Og så, på den 3. dagen, så ropte Gud han opp, ikke sant? Du er min sønn, jeg har født deg i dag. Salme 2. Og der kom han opp. Og den nye skapelsen var et faktum. For derfor, det kan vi jo utenatt, ikke sant? 2. kor 5:17. Derfor, om noen er i Kristus, da er han en ny skapning. Det gamle er borte, alt er blitt nytt. Og dette sier vi mange ganger selv. Forstår vi det? For den gamle Adam, det første mennesket, døde der med Jesus. Hele menneskeheten. Vet du, menneskeheten er en enhet. Selv om vi er selvstendige individer, så er vi en enhet. Og når jeg hørte på fjernsynet en vitenskapsmann som sa at X-kromosomet i hver eneste kvinne kan spores ned til én kvinne. Og så er det halvparten kvinner i verden, så er det 4 milliarder. Og Y-kromosom i hver eneste mann kan spores ned til én mann. Det er vitenskapelig bevist. Halleluja. Og vet du at Gud er en far, og han elsker sine, sånn som vi hørte på søndag, sine barn, skapninger, like høyt som han elsker meg. Hæ? Tenk på det. Det er noen som er like verdifull som meg. Det er helt utrolig. For jeg er jo midtpunkt i mitt liv, ikke sant? Ja. Det er jo jeg, som han sa, det er jo jeg. Ja, så, og han vil ha sine barn hjem. Lukas 15, den bortkomne sønnen. Han vil ha sine bortkomne barn hjem, han vil samle dem hjem. Og den lignelsen der med den bortkomne sønnen er så
vidunderlig. Gud er en god far, og han er en familiefar, fikk jeg ut av dette her, den turen til det vi hørte der i Amsterdam. Gud er en familiefar. Derfor skapte han jo menneskene, ikke sant? Han vil ha en familie. La oss skape mennesket i vårt bilde. Og så, vet du hva han sa til dem? Skal vi se fra begynnelsen her igjen? For begynnelsen er så genial. Så det sies jo at første Mosebok, det første kapitlet, det er bare Gud som kan ha diktert det. Det er Moses som har skrevet Mosebøkene, det sier jo Jesus. Men det er så genialt enkelt at det er bare Gud som kan ha diktert det direkte. Det er så enkelt at det kan oversettes til hvert eneste språk i verden uten vanskeligheter. Og hvert barn kan forstå disse historiene, ikke sant, hvordan Gud skapte. Sant? Så, og så er det krig for det, vet du. Har Gud virkelig? Er det virkelig Gud? Er det ikke bare sånne tilfeldigheter? Vi begynte jo som en mikrobe, eller hva det var. Men det, hva sa Gud til menneskene? Det kan du se i kapittel 1. Og ifra vers 26. Gud velsignet dem. Det er 28, du er. Gud velsignet dem og sa, vær fruktbare, bli mange, fyll jorden og legg den under dere. Dere skal råde over fiskene i havet, fuglene under himmelen, og alle dyr som det kryrer på jorden. Og Gud sa, se, jeg gir dere alt. Jeg gir dere alle plantene. Har Gud tatt tilbake etter det her? Ikke som jeg vet. Men hva gjorde disse menneskene? De ga det videre til djevelen. Kan du tenke den gamle slangen? Råderetten. Det er en bruks- og råderett. De hadde bruks- og råderett over hele jorda, alt det skapte. Gud ga det til deg. Jeg gir dere. Dere skal råde. Men også det gjenoppretter Jesus. Vi har fått råderett, leser vi i Korinterbrevet. Vi har fått råderett. Og så er vi i denne verden, ikke sant? Parallelt med den åndelige verden, den usynlige verden. Men det er skjedd i den usynlige verden, og vi har fått det. Og det er vårt, så vi kan ta det ut. Helbredelse, syndsforlatelse, gjenopprettelse, det er vårt. Jesus har gjort det, og han har gitt det til oss. Tror vi dette her? Det er ikke lett at, det er jo ikke, men vi har fått så mye, vi er jo i denne verden, og vi ser jo hva som skjer, ikke sant? Men vet dere, en vidunderlig bønn som hjelper oss, og det er i Efeserne 1,17. Og da ber vi til herlighetens Gud, herlighetens far, vår Herre Jesu Kristi Gud. Jeg ber om at du vil gi mitt hjertes øyelyse, for sett hvilket håp du har kalt meg til. Hvor rik og herlig arven er for meg som er hellig. Og din voldsomme kraft som finnes i meg, blant oss som tror på deg. Med den samme kraft reiste du Kristus opp fra de døde. Oppstandelseskraften finnes her i vår ånd når vi har tatt imot Jesus og er født på ny. For da hele herligheten flytter inn her. Hverken mer eller mindre. For den som tror på meg, sier Jesus, tro på mitt ord. Gjør det som jeg sier. Som elsker meg. Den som elsker meg, han vil holde mitt ord. Den som ikke elsker meg, vil ikke holde mitt ord. Men dersom du elsker meg, så vil vi komme til deg, sier Jesus. Faderen og jeg skal komme til deg. Faderen og jeg kommer sammen med den hellige ånd. Det går jo langt over forstanden vår, selvfølgelig. Men det er en virkelighet, og vi tror det fordi vi tror Guds ord. Vi tror Bibelen. Og jeg husker første gang jeg hørte en predikant, det var en som kom ifra Jamaica, faktisk. Han sa, jeg tror alt Guds ord fra begynnelsen til slutt. Åh, så fantastisk, tenkte jeg. Tenk det.
Men se, det gjør jeg nå. Da hadde jeg bare hørt stykkevis og delt tidligere. Men alt sammen er Guds ord. Og Bibelens røde tråd er jo blodet. Det er den røde tråden. Og jeg tenkte, den gylne tråden, det er Guds kjærlighet. Det er tråd gjennom Bibelen, som er så skjønne. For Gud elsker, og Gud er kjærlighet, og Gud er en god Gud. Og han vil at alle mennesker skal bli frelst, og lære han å kjenne. Og det er det vi må ha for øye som menighet, og som er født på en ny menneske, at vi må få spredt ut dette budskapet, få de inn, fortell at dine synder er tilgitt. Du er kjøpt og betalt med Jesu blod, du er fri til å ta imot. Du kan bare ta imot, si takk, Jesus. Bare si takk, Jesus. Ta imot. For det er ferdig. Alt er betalt og gjort opp. Halleluja. Men les de første kapitlene, det er så spennende. Utrolig flotte. Du vet at først var det jo bare ett menneske, ikke sant? Kvinnen var jo ikke her nå. Gud talte til ham. Hun var jo ikke der da. Vi kan se det i kapittel 2, fra vers 15. Så tok mannen, Herren Gud mannen og satte ham i eden til å dyrke og passe hagen. Og Herren Gud ga mannen dette påbud. Du kan spise alle trærne i hagen, men tre som gir kunnskap om godt og ondt, må du ikke spise av, for den dagen du spiser av det, skal du dø. Men så sier Herren Gud, det er ikke godt for mannen å være alene. Der var han alene, hvis du har tenkt på det. Først var det bare mannen. Det var ikke godt for mannen å være alene. Jeg vil gi han en hjelper som er hans like. Og vet du, jeg må tilbake den tyske igjen. Ich will ihm eine Hilfe schaffen als sein Gegenüber, som er rett overfor han, gegenüber, tvers over, akkurat på lik linje. Det er kvinnen og mannen. Ja, men så er det ordninger selvfølgelig. Ekteskapet med ordninger i menigheten, ordninger i samfunnet for at det skal gli. Alt skal gå greit, liksom, som alle vet hvem som skal gjøre hva. Så det har Gud satt fast. Men de er på lik linje, verdifulle, en forskjellig oppgave. Så halleluja. Og så vet du hva gjør Gud her? Jo, han lar alle dyrene paradere foran Adam, så han kan sette navn på dem. Så står det, men for seg selv fant mannen ingen som var hans like blant dyrene. Gjør ikke det rart? Så sa Gud, da må vi gjøre noe annet. Så opererte han ut kvinnen, vet du. Og hun er kjøtt av mitt kjøtt, og ben av mitt ben, sier mannen han fikk sett henne. Hun skal hete manninne, for mannen er hun tatt. Men det er et ordspill, Ishtar, som betyr kvinne, ja, og jord. Jeg vet ikke hva det betyr. Så, og de var nakne, både mannen og hustruen, men de skammet seg ikke. Så det å være nakne for hverandre, altså være åpne for hverandre, ikke sant? Ikke holde noe skjult. Vi behøver ikke skamme seg, for vi har ikke noe å skjule. Det gjelder både i ekteskapet, det gjelder i familien, det gjelder i samfunnet, det gjelder ikke minst i menigheten. At vi er åpne for hverandre, uten å skamme seg. Og har vi noe å skamme oss for, så ber vi om tilgivelse. For alle så feiler vi ofte, sier Jakob, og det vet vi jo. Føler du seg til og med det som ikke vil gjøre, det gjør jeg jo. Så vi har synden ligger på lur, men du skal ha makt over den. Og det har vi fått i og med at vi er ikke syndere lenger. Vi er på nyfødte. Vi er nye skapninger. Vi er ikke gamle syndere lenger. Vi hadde en bok som heter «Oss syndere imellom», og det var i Luthers bok da. Så hadde vi Fredrik Hanse nede fra «Levende ord». Fikk sett denne boka i bokhyllen, to om meg i gang. Den er ikke sann. Det er ikke sant. Og syndere imellom. Nei. Men vet du hva? Før Jesus gikk på korset, så var det en tvekamp. Han måtte prøves om han klarte å stå imot dette her. Om han ville klare denne her enorme kampen imot djevelen. Da var det en tvekamp i ørkenen. Han ble ført, det var med en gang han var døpt, han begynte sin gjerning, og så ble han døpt, og så ble han ånden ført ut i ørkenen. Og vet du, første gang vi var i Israel, så var det et sted der som vi kjørte forbi, der sto ville dyr, sto der, og så sier guiden at det er der ingenting som kan vokse og gro.
Så ser du, det var der Jesus gikk, møtte djevelen, i den ørkenen. Det vet jeg ikke om det er riktig, men i alle fall, han var blant ville dyr, står det jo, når han var de 40 dagene i ørkenen. Så tenkte jeg, åh, hjelp, altså, tenk, vi kjørte forbi der, og så sto plakaten der, ville dyr. Og det var bare sånn ørkenområde, det var ingenting som vokste og grodde. Så det er virkelig, Jesus var virkelig i ørkenen. 40 dager. Og til slutt, han hverken spiste eller drakk, og til slutt så ble han sulten, så ja, det var jo ikke det minste rart. Og det første djevelen frister han med, det er fysisk. Ser du disse steinene her? Hvis du er Guds sønn, så kan du se at disse skal bli til brød. Du kan tenke deg, han var jo matt og utkjørt av sult, kan du tenke, etter 40 dager. Og så for seg disse brødene, kjente nesten lukten, vet du, åh, for en fristelse. Men der stod han imot. Det var en duell med Guds ord, frem og tilbake. Og den neste fristelsen var, djevelen tok han med på et høyt fjell. Og det er klart det var i ånden, for de var jo i ørkenen. Men i ånden tok han ham med seg på et høyt fjell, der de så alle verdens rike og dets herlighet. Og så sier han, det er gitt til meg, og jeg gir det til hvem jeg vil. Og det er sant. De første menneskene ga det til han. Råderetten, herredømme, over skaperverket. Og jeg gir det til hvem jeg vil. Hvis du bare vil falle ned og tilbe meg, så skal du få det gratis. Slipp å gå på korset. Men også der stod Jesus imot. Halleluja. Og til slutt så forlot han jo. Djevelen forlot han for en tid. Han ga opp til slutt, men han ga ikke helt opp. Men for en tid. Og du vet, når Jesus ble spikret på korset, trodde han, der har vi han. Og da var de alle vet rundt, og så hele kostemineriet. Men da avvepnet han de. Og stilte de til skue, spott og spe, og lagt et offentlig skuespill av de. Og Paulus bruker det bildet fra det romeren, når de hadde vært ute på herfang og hadde seiret, så hadde de med seg disse her fangene som de hadde tatt. Det gikk de splitter nakne, bundet til hverandre, og folk kunne kaste tomater på de og spytte på de, og ja, disse stakkars krigsfangene. Det var det bildet han brukte her, når han sier at han gjorde et offentlig skuespill av de. Stilte de opp, åpenlyste spott og spe. Halleluja. Men fordi døden kom med ett menneske, er også de dødes oppstandelse kommet med ett menneske. Det er 1. kor 15. Så Jesus, at det måtte et menneske til for å gå inn i rollen som det første menneske hadde, altså den forbrytelsen det første menneske hadde gjort, så måtte et menneske ta på seg skylda. For at det juridisk skulle være, Gud er jurist, han er lovgiveren, han er dommeren, han er forsvarsadvokaten, han er juristen over alle jurister. Han har skapt loven, sant? Så det måtte være lovmessig riktig dette her. Jesus måtte gjennom en rettsinstans og bli dømt, og så ta på seg den dommen. Hva var straffeutmålingen for den forbrytelsen? Det var døden. Og Jesus tok den straffen. Han døde døden. Han døde åndelig, han døde fysisk. Så dermed var det gjort opp. Og samtidig så døde den gamle skapningen. Døde der på korset. Så derfor kan jeg si at jeg er død. Men jeg lever i dag for Kristus lever i meg. Halleluja. Og etter døden så ble jeg begravd. Ikke her da, men det var et vann oppi landet en plass. At jeg ble begravd. Og så stod opp til en ny, som en ny skapning. Sant? Men det ser jo egentlig den dagen du blir født på ny. Men så viser det hva som har skjedd. Så det er et veldig viktig ting å gjøre, dette med dåpen. Dåp med full neddykkelse. For det taler i andre verden. Og det taler her ute. Det ble noen voldsomme reaksjoner da vi døpte dere. For vi var jo lutheranere, ikke sant? Halleluja! Men alle som er født på ny er Guds barn. Om de er lutheraner eller pinsevenn eller hva han er. Men når de er født på ny, så er vi Guds barn. Og så er vi med på legeme. En liten bit. Men nå tror jeg ikke vi kommer lenger. Jeg fikk bare den første halvparten av dette her. Det var veldig, men vi kan fortsette i en gang.
Så, halleluja, takk deg, Jesus, vi takker deg. Takk for ditt ord, takk for at du er ordet. Takk, Herre. Takk deg, Jesus, for du er en vidunderlig Gud. Takk for at du kom som et menneske. Takk for at du fornedrer deg selv, Herre. Å, Jesus, vi takker deg. Og så ber vi deg, Fader, at du gir vårt hjertes øye lys, så vi får sett hvilket hoved du har kalt oss til. Og hvor rik og herlig arven er for oss som er hellige, og din vennlige kraft som finnes i oss som tror på deg. Det ber vi om, Fader, så vet vi at du vil vise oss steg for steg og lede oss på denne rette veien som du har staket ut for oss i det løp som ligger foran oss. Både hver for oss og i menigheten her. Takk deg, Herre. Halleluja. Amen.